Hei, folkens. Ja, nå forsvant den akkurat da. Men nå er jeg og Sander på Molde kino for å se Super Mario-filmen som akkurat var oppe på skjermen her. Nå er det Russell Crowe, The Pope's Exorcist som er oppe der. Vi skal altså i mai se det her, den lille havfruen. Kan du ikke komme opp igjen da, Mario? Hva er det, Mario? Mario ble borte. Men det blir gøy, Sander. Det blir kjempegøy. Det blir kjempegøy. Det er den vi skal se nå. Den skal vi se. Let's go. Yes. Vi får ta den, så ser den faktisk ganske lovende ut.